Det var jo godt å høre da, at du liksom tenker at jeg oppreist. Det hadde vært utrolig kjedelig å få opp en taler som liksom var helt ute. Som bare måtte ligge ned under hele talen. Jeg tenker at kvinnekonferanse er jo ikke for pingler. Nei. Her er det møtekondis av ypperste klasse. Ja? Er du enig? Ja, det er noen som er så sliten at de orker ikke å løfte hendene engang. Ja. Og så er det jo en spesiell kveld i kveld. Jeg vet ikke om du har kjent på det, men det er jo et annet møte som foregår samtidig. Men du er på møte for de modne. Ja, er ikke det deilig? Jeg har kjent på det litt i ettermiddag, og jeg skal på møte for de modne. Og jeg velger å ta det til meg som en oppmuntring. Ja, jeg er fortsatt i stand til å løfte hendene, og jeg gjør det ofte og gjerne. Men ellers er det mye annet som bare henger mer og mer. Ja, sånn er det rett og slett. Ja. Jeg har lyst til å si tusen takk for muligheten til å være med å dele på konferansen. Og det ble liksom spurt om jeg kunne si litt om meg selv. Jeg føler jo at når jeg går rundt her, så har jeg gleden av å se utrolig mange kjente ansikter. Så mange av dere har jeg møtt før, men det er også mange nye fjes. Og dette blir jo også vist på skjerm. Så jeg skal bare si kort hvem jeg er. Jeg heter altså Marianne, og jeg er så heldig at jeg har en familie. Og det er den gjengen her. Hvis du lurte på hvem jeg er, så er det jeg som står ytterst på siden der med olabukse. Og vi tok et lite fotoshoot i hagen før alle plutselig skulle flytte hjemmefra. Altså, ikke mannen min da. Men ungene liksom, de skulle flytte. Og i løpet av bare et par uker så forsvant de alle sammen. Og til vårt store sjokk så hadde vi plutselig sur melk i kjøleskapet. Ja, det har vi ikke hatt på over 20 år. Æresor. Ja. Og nå har vi begynt å kjøpe bare 1 liters kartong. En om gangen. Ja. Men vi tok litt bilder da, for å huske hvordan det var når alle bodde hjemme. Og hvis du ser på dette bildet her, jeg vet ikke hvor godt du ser det, så holder jeg nesten på å lukke øynene. Det er en utfordring når vi tar bilder i vår familie, at alle skal øynene åpne samtidig. Så tenkte jeg, det er jo mest fair å vise et bilde hvor jeg er den som nesten blunker, og ikke de andre. Jeg er altså gift med Ståle, og er mor til 3 unge voksne. Og Miriam, datteren min, hun er faktisk her i kveld. Ja. Det er utrolig hyggelig, Miriam. Hun er 20 år, og hun valgte å gå på dette møtet. Ja. Og det må jo... Ja, ja, takk skal dere ha. Det sier jo noe om hvor moden hun er. Og så sa jeg, du må jo bare gå på det andre møtet, men hun sa, jeg har jo kommet her for å høre på deg, mamma. Og det rørte meg veldig. Miriam, jeg er utrolig glad i deg. Veldig, veldig stolt av deg. Du er helt spesiell. Ja, jeg jobber altså i fulltidstjeneste i Guds rike, og det har jeg gjort i over 30 år. Og da tenker du kanskje at jeg begynte når du var 7. Ja. Ja. Nei. Jeg var 19. Men jeg jobbet 2 år i menighet, og så har jeg jobbet resten av tiden i Ungdom i oppdrag. Jeg er tilknyttet Ungdom i oppdrag i Kristiansand. Og jeg jobber nå som forkynner og mentor. Jeg jobber i hovedsak med disippeltreningsskolene som vi har, Destiny DTS og Revive DTS. Og sammen med Elin og Geir Fagerbakke, så er mannen min og jeg med og investerer inn i det. Og jeg er jo fryktelig inhabil, men jeg har lyst til å si det, at hvis du vil sende ungdommen din eller noen du kjenner på en skikkelig bra bibelskole, ja, du skjønner tegninga? Ja, veldig bra altså. Og det er ikke sånn at du bare må være ung heller, for vi er generasjonene sammen. Så på DTS-en som er akkurat nå, så har vi studenter fra 18 til 61 år i kullet. Ja, det er veldig kult. Jeg har i tillegg fra i høst begynt å holde i noe som heter guttogjente.no. Det er en annerledes ressursnettside som Ungdom i oppdrag har vært med å ta initiativet til, helt tilbake fra 2013. Og i dag så er det 14 ulike organisasjoner som står sammen om denne nettsiden. Det er en annerledes nettside som på en måte løfter opp disse tingene med kjønn, identitet, seksualitet, samliv, det å være ung i dag. Det er litt interessant at denne siden fikk navnet gutt og jente tilbake i 2013. Det var nesten som en profetisk hilsen fra Gud, tenker jeg, i forhold til den problematikken som er rundt det med kjønn i dag. Men dette er en annerledes veiledningsside som ønsker å gi trygghet til unge mennesker,
sånn at de kan ta gode valg, bli trygge på sin egen seksualitet og få mot og kunnskap og oppmuntring til å sette sunne grenser og finne sin identitet som skapt og elsket av Gud. Denne nettsiden her, den baserer seg på et positivt syn på samliv og seksualitet ut fra et klassisk bibelsk syn. Dette er også en veldig nyttig ressursside for alle som jobber med ungdom, alle som har ungdom i huset, i menigheten, i ulike sammenhenger, skoleklasser, så er det masse nyttige ressurser som podcaster, artikler, ulike ting. Og jeg har lyst til å nevne den boka som vi har, den ligger ute på standen til gutt og jente der ute. Jeg kommer til å stå der etter møtet i kveld og før møtet i morgen. Vi har et kjempetilbud nå, den er på halv pris under denne konferansen til 50 kroner. Det ligger også masse flyers der hvor det er om nettsiden. Bare ta med deg en bunke og spre det der hvor du er. Det vil vi gjerne oppfordre til. Damaris har også utviklet et undervisningsopplegg, eller et lederveiledning ut fra denne boka, som du kan få tilsendt gratis hvis du sender en mail til post@guttogjente.no. Så jeg har bare lyst til å si det. Jeg tror det er utrolig viktig at vi snakker høyt og tydelig med kjærlighet, visdom og omsorg om disse vanskelige tingene. I forrige uke så snakket jeg med en som bor i omtrent samme nabolag som meg, som fortalte det at hun hadde et barn som går i 5. klasse, som hadde kommet hjem og så sagt, jeg lurer på om jeg er sånn der bifil, jeg. Fordi jeg liker jo å være sammen med både gutter og jenter. Så tenker jeg, kjære Gud, det skal du slippe å ta stilling til. Når du går i 5. klasse og synes det er gøy å leke både med gutter og jenter. Men vi trenger visdom til å snakke om disse tingene på en god måte, og ha visdom til å møte de som er forvirra, og de som jobber med sin egen identitet på ulike måter. Men vi må få visdom og nåde fra Gud til å snakke om det på en sann måte, og være tro mot Guds ord, og mot det han har gitt oss i Bibelen. Og jeg sier dette i stor respekt for de som har ulike historier og ulik bakgrunn med seg. Jeg har lyst til å oppfordre oss alle til å være med og be, for Norge, be for ungdommene som vokser opp, barna som vokser opp. Det er en kjempeviktig tid som vi lever i. Og du og jeg, vi lever akkurat nå, og vi kan bety en forskjell. Så mange av de som er med å invitere til denne konferansen, er blant de 14 organisasjonene og sammenhengene som står bak denne ressurssiden, og det er plass til enda flere til å være med. Vi ønsker å stå i enhet i denne tida. Amen. I kveld så tenkte jeg, nå må vi jo endelig få sagt noe. Det har jo nesten ikke skjedd noe på dette møtet til nå. Så nå skal det endelig være tale. Yes. Med en gang jeg ble spurt om å være med og dele noe her på konferansen, så kjente jeg umiddelbart når jeg hørte at temaet var oppreist, at jeg var nødt til å snakke om å være oppreist i sannheten. Far, vi takker deg fordi du er sannhet. Vi takker deg for at du er den sanne, trofaste Gud. Takk at du er evig. Og far, vi ønsker å be om at du skal bare fortsette å øse ut din hellige ånd på dette stedet i våre liv. Og la din sannhet ta tak. Og du vet akkurat hvem vi er. Du vet akkurat hvor vi er. Du vet akkurat hva vi tenker på og hva vi sliter med. Men din sannhet gjelder for hver enkelt av oss. Og gode Hellige Ånd, gi oss din ånd som gir visdom og åpenbaring, så vi lærer deg å kjenne. Det er vår lengsel, og det er vårt dypeste behov. La ditt ord gå løs på oss, og la det skape det det sier. Det ber vi om i Jesu navn. Og alle sa? Amen. Ja. Du vet at vi kan ikke være oppreist på vår egen regning. Nei, det funker ikke, altså. Vi kan ikke bli stående i kraft
av vår egen visdom eller vår egen insikt. Men den eneste måten å bli stående på, det å bli stående på Guds ord og i Guds ord. I går kveld så utfordret Elin oss så nydelig til å være frimodig, til å være en mor i nasjonen. Hun snakket så bra om det. Og da tenker jeg, og det jo det Elin sier også selvfølgelig, jeg sier ikke noe annet enn det, men da skal vi ikke være frimodige på våre egne vegne, men på Guds ords vegne. Jeg så glad for at jeg kan stå her som et produkt av Guds nåde. Jeg så glad fordi det hans ord som har fått ta tak i livet mitt. Hans ord som levende. Hans ord som virkekraftig. Hans ord som skarpere enn noe tveget sverd. Så det kløyver igjennom sjel og marg. Dømme hjertets tanker og planer. Da du merket det var jeg ba akkurat. Den bønnen, den ber jeg til Gud. Jeg tror jeg kan si så godt som hver eneste dag i livet mitt. Kjære Gud, la ditt ord gå løs på meg. Og det en bønn som jeg har stor respekt for, men også som jeg har store forventninger til. Fordi Guds ord levende og virkekraftig. Det står i Hebreerne 4:12. I Hebreerne 4:12. Det skarpere enn noe tveget sverd, og jeg ber hans ord om å gå løs på meg. Jeg gir hans ord tillatelse ved den hellige ånds kraft til å gå dypt. Til å dømme hjertets tanker og planer. Og så kan jeg vitne om for deg at det funker. Det funker skikkelig bra. Fordi Guds ord vil overbevise meg om synd. Guds ord vil dra meg nær til Jesus. Guds ord vil fylle meg med sannhet. Guds ord vil lede veien. Guds ord vil lyse opp natten. Kjære tid, for en skatt. I går kveld sto Elin her med arkene sine, og så sa hun at hun hadde 13 ark i manuset sitt, og sorterte litt, og så tenkte jeg, åh, kjære Gud, kan jeg få noen av de arkene? Seriøst? For jeg hadde en veldig interessant ettermiddag i går ettermiddag, fordi at jeg hadde forberedt meg, og jeg skulle faktisk preke 2 ganger i dag, for jeg prekte et annet sted i formiddag, og jeg hadde på en måte mange ressurser og ting jeg hadde samlet sammen. Og så gikk jeg opp i går med lunsjen min på rommet, og så satte jeg meg ned, og så begynte jeg å jobbe sammen stoff, og flytte på ting, og sette det sammen. Og så plutselig sa Mac'en min takk for seg. Hæ? Plutselig så sa han takk for seg. Det var bare, det hang seg helt opp, og så var det borte. Og så prøvde jeg å søke på gjenopprette, det var ingenting å gjenopprette. Så det skjedde sånn omtrent rett før jeg skulle gå ned og spise middag. Det veldig fort å bli uvel og miste matlysten av det. Det kan jeg godt si. Jeg mener, en ting å miste kofferten, så du ikke har de klærne du skal ha på deg når du skal ta det. Ja, altså hvis du har hørt om noen som har gjort det da. Hvor dum går han å bli liksom? Men å være ribba for talen du skulle ha hatt. Så da tenkte jeg, nå må jeg bare bestemme meg. Nå må jeg bestemme meg for å gå på kveldsmøte. Så jeg bestemte meg for det. Og så la jeg meg rett ut i lovsangen. Det var et lurt valg. Far, tenk at du sånn. Kjære tid for en kar du Ja, tenk at du sånn at du så full av liv. Og så full av visdom og så full av kraft. At vi kan bare stille oss fram. Og så fyller du munnen vår. Far, vi ønsker å ta imot din sannhet. For din sannhet mye større enn oss selv. Din sannhet mye mer enn oss selv. Ja. Kom igjen, Gud.
Øs ut ditt ord. Vekk opp en hunger i våre liv. Etter å spise fete retter fra ditt ord. Det er jo all inclusive. Det er jo all inclusive! Hallo! Ja. Og så sitter jeg der og tygger og tygger og tygger bare på Johannes 3,16. Ja. Og så er det all inclusive! Helligånd, jeg ber at du skal bare øse ut ditt ord over oss. Og la ditt ord gå dypt i våre hjerter. Ja, du vet at det her, det er ikke tull. Det her er på ekte. At jeg kan ikke si det høyt nok. Ja, du snakker høyt nok for meg, tenker du kanskje. Jeg vet at jeg kan være litt intens. En gang jeg var og underviste et sted, så hadde jeg undervist en hel dag. Og det var et egentlig litt seriøst tema. Det var om å ha Jesus som Herre og gi opp rettigheter, legge ned livet sitt. Og jeg snakket om det sånn som det står i boka. Og så når jeg var ferdig, så hadde de litt sånn åpen mikrofon, så folk kunne komme frem og si noe. Så kom det frem en litt eldre mann. Og så sa han, ja, jeg har sittet her og tenkt at dette var veldig mye. Og så har jeg kjent at jeg var veldig takknemlig for hun som jeg har hjemme. Det ble litt sånn awkward silence, liksom. Men vet du hva? Det er helt greit. Jeg har egentlig tatt et valg i livet mitt. Om å være den Gud har skapt meg til å være så mye som jeg kan. Og så erfarer jeg det. At når jeg sier til han at her er hele meg, så tar han imot det. Og så vet jeg at akkurat det, det gjør han for deg også, for hver eneste en av oss. Og så har jeg også fått erfare det, at når jeg fyller meg med den boka her, jevnt og trutt, så setter Guds ord meg fri. Guds ord utruster meg, og istandsetter meg til å være den som jeg er. Ikke til å være en eller annen, ikke til å være en eller annen som jeg ser et eller annet sted, eller som jeg prøver liksom å få tak i, nei. Bare til å være meg. Og så har jeg den enkle tilliten til han som er sannheten, og som kjenner oss, at når hver enkelt av oss fyller oss med hans sannhet, så vil vi også finne sannheten til å leve livet vårt, sånn som han har skapt oss til å være, sånn at vi kan være oppreist, samme om du er 1,80, sånn som meg, eller et eller annet. Og så kan jeg være meg, og så kan du være deg. Ja, det er en god deal. Jeg er veldig glad for at jeg slipper å være deg, og så er du sikkert himla fornøyd med at du slipper å være meg. Sannheten i Guds ord er vakker. Den inneholder ting som egentlig er vanskelig å beskrive. Jeg tenkte på det i dag, at Guds ord, Guds sannhet er liksom badet og gjennomtrukket av kjærlighet. Jesus er jo Guds sannhet. Jesus er Guds ord. Han er ordet som ble menneske. Full av nåde og sannhet. Nåde og sannhet. Det er sannhet i praksis. Og da tenker jeg, da er det jo sånn at vi kan få se Guds sannhet rett inn i øynene. Så kan vi kjenne at vi blir møtt. At vi kan få være oppreist. Tillitsfulle, forventningsfulle, trygge, glade. Kjære venner, Guds sannhet
vil deg vel. Ja, Guds sannhet vil deg vel. For det her, det ikke tomme ord. Men selve livet for dere. Det ord for livet, ord av liv. Og det for alle. Når Peter og apostlene hadde vært i fengsel en gang i apostlenes gjerninger, så kom en Herrens engel og så bare åpnet fengselsdørene og satte de fri. Jeg har ikke funnet på her, dere kan lese det i apostlenes gjerninger 5 hvis du vil. Og så sier Herrens engel til dem, liksom rett ut fra fengselet, på natta, så sier han, gå og still dere opp på tempelplassen, og la folket få høre hele dette budskapet om livet. Så tror jeg at Guds ånd egentlig sier det samme til oss i kveld. Gå og still dere opp på tempelplassen, gå dit som folk og fortell dem. Forkynn for dem. La de få høre hele dette budskapet om livet. La folk få høre det alt sammen. For det vakkert. Bare hør hva Guds ord Bare prøv. Og nesten se det for deg. Prøv å ta det til deg. Hva Guds ord Det står sånn her i Salme 19, fra vers 8-12, så står det, Herrens lov fullkommen. Den fornyer livet. Herrens vitnesbyrd står fast. Det gir den uvitende visdom. Herrens påbud rette. De gjør hjertet glad. Herrens bud klart. Det gir øynene lys. Frykten for Herren ren. Den varer til evig tid. Herrens dommer sanne. Rettferdige de alle. De mer verdt enn gull. Skinnende gull i mengde. De søtere enn honning. Ny og rennende honning. Gjennom dem blir din tjener advart. Det gir stor lønn å holde den. Amen. Så jeg tenker sånn, la oss ikke holde det tilbake. Det vakkert. Det livgivende. Sannheten vakker. Sannheten levende. Sannheten går dypt. Sannheten setter fri. Jeg sikker på at de aller fleste som i dette rommet, og som kanskje ser på dette møtet, har hørt disse versene som jeg vil sitere nå fra Johannes 8. Men i Johannes 8, vers 31-32, Johannes 8, 31-32, så står det sånn her. Hvis dere blir i mitt ord, dere virkelig mine disipler? Da skal dere kjenne sannheten, og sannheten skal gjøre dere fri. Hvis dere blir i mitt ord. Og så står det i vers 36 i det samme kapitlet, at for sønnen frigjort dere, blir dere virkelig fri. Sønnen, han som ordet, han som sannheten, han som livet, hans hjerte å frigjøre deg. Frigjøre meg med sitt ord, i sitt ord, gjennom sitt ord. Til å leve sånn som vi var tenkt til å leve. For løgnen, den vil binde oss. Den vil trykke oss ned. Den vil begrense oss. Men sannheten i Guds ord vil sette deg fri. Så du kan løfte hodet, være oppreist, leve oppreist, senke skuldrene og være utrustet for livet.
Og det mitt vittnesbyrd. Og jeg så utrolig takknemlig til mamma og pappa som viste meg og demonstrerte hjemme hos oss hva det ville si å ha en åpen bibel. Som alltid lå fremme og som ble flittig brukt. Som ble slitt og som aldri samlet støv. Jeg har fått lov å fylle meg med Guds ord helt fra jeg var liten. Og den sannheten har formet livet mitt mer enn noe annet. Den har gitt meg frihet. Den setter fri fra det som vil begrense, det som vil omdefinere, det som Guds tanke. Den setter meg fri fra jante. Sannheten sprenger åket. Og jeg har tatt et valg i livet mitt, som jeg kompromissløs på. Og det at jeg har en overgivelse til å fylle meg med Guds ord hver eneste dag. Jeg blir aldri ferdig med det. Og så tenker jeg sånn, når jeg skal si det, tenker noen sånn, ja, lett for deg. Fylt deg med Guds ord fra du var ei lita jente. Lett for deg. På torsdagskvelden så sa Siri at vi måtte slutte å furte. Ja. Slutte å furte, slutte å sammenligne oss. Jeg har ikke lest like mye som hun. Jeg skjønner det egentlig ikke. Jeg får det ikke til jeg har prøvd. Guds ord er ikke noe for meg. Dørt! Feil svar. Det nemlig Jesus som Guds ord. Du kan ikke velge bort han, vet du. Han ordet, og han noe for deg. Han noe for hver enkelt av oss. Så vi burde slutte med furting, og så har jeg tenkt på at vi burde også slutte med burting. Jeg hørte en sånn TED-talk på YouTube, og der var det en som snakket om at vi måtte slutte med burting, og det jeg helt enig med. Ja, for burting, det blir det som regel ingenting av. Skjønner du? Sånn, og jeg burde lese mer i Bibelen, altså. Jeg burde stå opp tidligere, jeg burde bare øke kunnskapen min i Guds ord. Jeg burde bruke mer tid på å bare fylle meg med sannhet. Jeg burde. Burde, vet du, det jo forferdelig lite forpliktende. Men vi må ta valg. Vi må skape gode vaner. Vi må velge å reise oss opp. Altså, Venke ga meg kredd for at jeg var oppreist når jeg kom opp her. Det hadde vært veldig rart hvis jeg liksom bare lå ut sånn. Sånn. Altså, det funker å tale, men det blir jo veldig merkelig. Ja, det blir jo det. Det blir jo fryktelig rart. Forsvant helt ut av bildet der, vet du. Klarte, altså, klarte dere ikke liksom å følge fokusen ned sånn her? Ja. Vi må sjekke om kamerafolka våkne. Ja. Men jeg tok et valg om å tale oppreist. Ja. Ja. Jeg kjente du at jeg ble godt for deg? Ja. Jeg kjente det ble egentlig veldig, jeg kjente det var rett. Det var rett å tale oppreist. Og så kjenner jeg egentlig at det er rett å leve oppreist også. Det er veldig lurt å tulle litt når vi snakker om ting som veldig alvorlig. Ja. Jeg lurer deg egentlig hele tiden, fordi da åpner du deg opp, og så når du liksom, så bare stapper jeg inn en sannhet. Ja. Ja. Ja, det hadde du ikke tenkt på. Nei, så går det mye dypere, vet du. Ja. Så derfor så må vi ta noen valg om å leve oppreist. Vi må ta noen valg om å være oppreist i sannheten. Jeg er så fryktelig kjedelig med valg. Jeg pleier ikke å møte opp når det valget. Men kjære deg, det ingen andre som møter opp på det valget her. Det ingen andre som kan ta dette valget for meg, eller dette valget for deg. Ta valg og skap gode vaner. I den TED-talken som jeg så sa han typen også at svensk hjerneforskning
hadde vist, og da sa han, da er det jo ikke sikkert det er sant. Han prøvde å være morsom da. Det synes jeg, den vitsen skal jeg ikke dra her, for det synes jeg er frekk. Det er jo noen fra Sverige her. Så den vitsen tar jeg ikke. Men ifølge svensk hjerneforskning, så sa han det, at de hadde forsket på det, hvor mye av det vi gjør hver dag, som er ut fra vaner. Har du peiling, eller hvor mye det er? Hvor mye tror du at det som du gjør hver dag, hvor mye av det tror du er ut fra vaner? Vi må våge å snakke tydelig. Vi må våge å reise vår stemme og la vår røst bli hørt. Hva sier du? 90%. Burt. Feil svar. Men det var ikke så verst. 98% ifølge denne forskningen. Og det er jo så mye at det høres nesten kjedelig ut. Men det handler jo egentlig om, hvis du tenker over det, hvor mye du gjør egentlig uten å tenke over det. Det er ikke sånn at du funderer på hvordan skal jeg komme meg ut av senga i dag. Liksom, skal jeg ta det? Nei, jeg tar det beinet først. Det er jo ikke sånn. Nei, det er jo ikke sånn. Du bare gjør det, du tenker ikke over det engang. Fordi det er en vane, og det er egentlig utrolig mange ting som vi gjør hver dag ut fra vane. Og så er det sånn, vet du, at en god vane kan være vanskelig å skape, men den er veldig lett å leve med. Mens en dårlig vane, altså den får du gratis. Men den er vanskelig å leve med. Og det er jo pulsen liksom som bærer livet. Som på en måte pumper livet, som pumper blodet. Har du sjekket pulsen i siste? Hvis det er null puls, så er det dårlige nyheter. Så tenker jeg sånn, hvilken puls av sannheten i livet mitt? Hvilken puls av sannheten i livet ditt? Hva får tale inn i livet ditt på jevn puls? Hva fyller du deg med? Hva ser du på? Enten vi liker det eller ikke, så former det tankene våre. Det former hjertet vårt, det former livet vårt. Og sånn som mannen tenker i sitt hjerte, sånn er han. Jeg fyller meg med Guds ord. Jeg har tatt et valg om at jeg skal lese Guds ord hver eneste dag for å holde energinivået mitt oppe. Og da trengs det å lese så mye, da, tenker du. Nei, det trenger ikke alltid være så store mengder nødvendigvis. Men å ta inn ferskvare. Guds sannhet er ferskvare. Jeg tror det er bra å lese. Det er kjempemye bra litteratur, sånn som er på konferansen. Det er veldig bra å lese andre ting, men les alltid Guds ord. Jeg prøver å lese minst 10 minutter i en annen bok enn Bibelen hver dag, men alltid Bibelen først. Og så er det mye at hvis jeg leser sånn, prøver å lese, klarer ikke det alltid, men prøver å lese omtrent 10 minutter hver dag, så får jeg lese utrolig mange bøker, faktisk. Skulle bare prøvd. En som heter Charles Spurgeon, han har sagt det, visit good books often, but live in the Bible. For sannheten har krav på vår oppmerksomhet. Sannheten er hellig. Ditt ord er hellig, far. Hellige oss i sannheten. Det er en nydelig bønn. I Titus 1:1. I Titus 1:1. Så står det at Paulus på en måte uttaler noe av den bevisstheten han har om hva han er utsendt for. Han sier sånn her, at han er utsendt for å føre Guds utvalgte til tro og til erkjennelse av den sannhet som gir Guds frykt. Så det finnes en sannhet som gir Guds frykt. Guds frykt handler jo ikke om å være redd for Gud, sant? Men det handler om å gi Gud respekt. Og la Gud være den han er. Gi ham talerett og taletid i livene våre. Og anerkjenne at det er han som er Gud, og jeg er det ikke. Og løfte opp hans ord
når jeg forstår det, og når jeg ikke forstår det. Når du inspirerer meg, og når du utfordrer meg til kjernen av den jeg er. Å ha Guds frykt, og den sannheten som gir Guds frykt, det handler om å si det samme som Gud, så mye som vi kan. I Jesaja 5, 20, så står det ved dem som kaller det onde godt og det gode ondt. De som gjør mørke til lys og lys til mørke, bittert til søtt og søtt til bittert. Vi leker ikke med sannheten. Sannheten er hellig. Og i Jeremia 15, i vers 19, slutten av vers 19, så sier Gud til profeten Jeremia, «Hvis du skiller det kostbare fra det verdiløse, skal du være som min munn.» «Hvis du skiller det kostbare fra det verdiløse, skal du være som min munn.» Kjære Gud, det er min lengsel. Du skal rense våre tanker og våre hjerter, så vi kan skille hva som er det kostbare. Og avsløre hva som er det verdiløse, sånn at vi kan få være din munn. Tale sant om deg og om ditt ord. For sannheten, den er på ekte, og sannheten forplikter. I Titus 2:1 så står det, du skal undervise i samsvar med den sunne lære. Det må det jo bety at det finnes både sunn og usunn lære da. Og så tror jeg at vi ikke alltid skal være så redde for hva som er feil, men vi kan fokusere på hva som er originalen. Vet at de som jobber med å avsløre forfalskninger, de bruker ikke tid på det som er falskt, de bruker tid på det som er ekte. Så la oss åpne Guds ord. La oss fokusere på det som er ekte vare. Det som er gull, det som er honning, det som gir liv, det som åpner øynene, det som gir innsikt. Og så hviler blikket og hjertet og livet vårt der. Og da blir vi raske til å avsløre hva som er forfalskning, når vi er mer opptatt av originalen. Jeg er ikke helt sikker på når jeg begynte heller ennå. Er ikke du heller sikker på det? Nei. Klokka har sikkert gått i stykker her også. Altså. Men jeg tror at Gud vil si, og at Gud vil minne oss på i kveld, at melkeflaska er forbi. Ja, jeg tror det. I Hebreerne 5 så står det om at det er melk, og så er det fast føde. Og altså, det er jo litt interessant, men det er nesten litt sånn frekt å si det. For det står her at det er mye vi kan si om dette, men det er vanskelig å forklare, siden det er blitt så likegyldig til å høre. Nå tenker jeg ikke at det gjelder dere da. Kanskje en av oss. Etter så lang tid burde dere selv være lærere, men dere trenger noen som på nytt kan lære dere det første og grunnleggende Guds ord. Dere er blitt slike som trenger melk, ikke fast føde. For den som lever av melk er et spedbarn og forstår seg ikke på budskapet om rettferdighet. Men fast føde er for de fullvoksne, de som ved å bruke sansene har øvd dem opp til å skjelne mellom godt og ondt. Og jeg tror at det er en kjærlig invitasjon fra Gud til alle oss i kveld, at melkeflaska er forbi. Jeg vet at det er mange her som har spist mye av Guds ord i årevis. Og så kan fristelsen av og til være tilbake og, så, og gå tilbake på litt sånn mer sånn milkshake. Sant? Men vi må fortsette å fylle oss med fast føde. Det er kjempeviktig. Og dette møtet er jo for de fullvoksne. Dette er jo for de modne. Så står det, de som ved å bruke sansene har øvd dem opp til å skjelne mellom godt og ondt. Den hellige ånd vil lære oss til å bruke sansene våre, til å skjelne mellom godt og ondt, så vi ikke kaller det onde for godt, og mørke for lys. Melkeflaska er forbi, gå over på fast føde.
Så derfor så tror jeg at jeg kan ha stor frimodighet. Jeg tror egentlig det som et profetisk ord fra Gud til oss I kveld. At han sier, reis deg I sannheten. Reis deg I sannheten, for fiendens strategi å holde deg nede I en eller annen sånn dårlig samvittighet, en eller annen mindreverdighetsfølelse I forhold til Guds ord, I forhold til den boka her. Og jeg har bedt til Gud at når jeg står her I kveld, så skal du ikke bli motløs, men du skal bli sulten. Så skal du ikke bli liksom, åh, jeg vet ikke om jeg orker, men du skal bli ivrig. Du skal få forventning og håp og ny guts. For du vet at om du har lest mye eller om du har lest lite, om du føler at du har stor forstand eller liten forstand, så sier Guds ord, elsk Herren av all din forstand. Du slipper å elske med Venkes forstand eller min forstand eller noen andres forstand, men med din forstand. Grav deg dypt inn I Guds ord. Og du og jeg og alle vi som her, vi bærer noen Guds ord I livet vårt. Som vi har fått, som vi har sett, som har blitt åpnet. At om det ett ord, eller to, eller 37, eller 4000, det egentlig ikke så farlig. Men la oss gå med det Guds ordet vi har. Reis deg med det Guds ordet du bærer. Reis deg med den sannheten, det du har sett, det du eier I hjertet. Og la det ordet for å begynne å bære frukt. Begynne å praktisere det. Dere kan gjerne komme opp. Skal jeg gå inn mot avslutning her. La det ordet få leve. La det ordet få gi øynene lys. Og så vil det utvide hungeren din. Utvide perspektivene dine. Vet du at når Jesus advarte de skriftlærde, de som tenkte at alt stod bra til med dem, de som hadde endt opp I kanskje ting som bare ble lovisk, så sa han det I Markus 12:24. I Markus 12:24 sa han, Dere farer vill, og skjer ikke det, fordi dere verken kjenner skriftene eller Guds makt. Jeg tror det kjempeviktig I den tida vi lever. Vi står fast. Det så lett å bli ført vill. At vi fester blikket på sannheten. Og at vi gjør oss kjent mer og mer med hva Guds ord sier, og med Guds makt, Guds kraft, hans hellige ånd. Og vi kan være så stolte av sannheten. I salme 34, vers 3, står det, «Jeg stolt over Herren. La de hjelpeløse høre det.» Å være glade. Og I vers 6, vend blikket mot han, strål av glede, så skal dere aldri rødme av skam. Far, vi takker deg for ditt ord. Vi takker deg for din sannhet. Wow! For en gave du har gitt oss. Og takk at du sier at I ditt ord så har vi alt vi trenger for livet. At det gode mennesket blir utrustet til all god gjerning gjennom ditt ord. Hele ditt ord nyttig. Og vi trenger å gi deg rett og si ja. Ditt ord nyttig. Ditt ord vakkert. Ditt ord levende. Ditt ord hellig. Ditt ord setter fri. Ditt ord forplikter. Fyll oss med ditt ord. Det ber vi om I Jesu navn. Jeg har lyst til å utfordre deg I kveld til å ta en bestemmelse. Jeg har lyst til å utfordre deg til å skrive det ned. Eller til å snakke kanskje med sidemannen din, eller med en av forbederne, og så si noe du har bestemt deg for, I forhold til hvordan det kan se ut for deg, å være oppreist I sannhet den neste måneden.